Hei, jeg heter Thomas Grøsen. Jeg nummer 10 og spiller i 10-rollen. Jeg kan bekle flere roller også. Først og fremst er det gøy, og så var det ikke så mye annet å finne på øyet jeg vokste opp, så da er det fotball. Så er familien min har holdt med fotball så lenge jeg kan huske hvert. Jeg er Liverpool-fan, så det er mange jeg har fulgt der. Jamie Redknapp var tidlig ute og fulgt. Men så har jeg Steven Gerrard og en som ikke er Liverpool-spiller, men Francesco Totti. Det er liksom de har vært i klubben hele karrieren, så jeg setter pris på sånne typer. Junior så var jeg med Per Siljan og Tette på Rosenborg. De var gode på, når vi var på den alderen der. Senior så jeg har faktisk spilt lag med en pappa, faren min, altså. Og da er det klart at det er han som er beste medspiller. Da kan jeg også dele opp i junior og senior. I cupfinale, vi tapt med Rosenborg mot start, så han Aram Khalili er helt sur igjen fysisk. Så han var utrolig god da. Han ble ikke like god senere, men han var god da. Med Moss så har jo både Celso Borges var god. Som han spilte på Fredrikstad, og Kim Ojo faktisk, husker jeg fra en spesiell kamp oppe i Trysil, og han er ekstrem. Det må bli min egen hjemmelaget hamburger. En barbecue-burger, den er perfekt. Cupfinalen jeg fikk gull med Rosenborg på juniornivå, og når jeg skåret på Fredrikstad stadion, foran både masse supporter og Fredrikstad-supporter på stadion. Det var godt. Satt ned krysset med venstre. Da jobber jeg og er familiefar, og som tar mye tid, men i tillegg så studerer jeg landskapsingeniør på Ås. Det er vel som mange andre har sagt, det er samholdet. Det er vi en gjeng som det er rett og slett en stor gjeng, en kameratgjeng. Det er utrolig artig å komme på trening og spille kamper i lag, og det er morsomt. Så er klubben i tillegg som begynner å bli samlet den også, så det er samholdet. Jeg var allerede i Mossekråke, så kanskje i Kråke ville det vært tingene og alt. Så fortsatt var i Mossekråke. Når jeg skal se Liverpool-kamp, så må jeg kle på meg drakten, Liverpool-drakten, og så må jeg ta over en soveromsdøre, så jeg liksom blir kappet nesten. Så det må jeg ha, og hvis jeg ikke gjør det, så er det min feil hvis Liverpool-kamp.